Pero un sticky, ¿no? Er penger viktig? Man kan jo ikke akkurat spise det. Kan man på en liten måte. Kan man spise penger på en liten måte? Ja, for man kan kjøpe ting man kan spise. Kan alt kjøpes for penger? Hvis jeg kan bli venn med deg, det koster ikke noe penger. Koster ikke det penger? Er dere like? Ja, det hvertfall litt på Bamse, da. Jeg også hvertfall litt på Bamse. Jeg synes dere så veldig flotte, jeg. Kan jeg kjøpe dere? Nei. Hvorfor ikke det, da? Fordi at vi vil ikke være borte fra familien bare lenge. Nå fikk jeg en idé. Kan jeg få kjøpe en klem av deg, Mira? Ja. Hvor mye koster den, da? Det koster null. Koster det 0 kroner? Da kjøper jeg det for 0 kroner. Åh, det var godt. Kan jeg få kjøpe en klem av deg også, eller? Vet du hva, Mira? Jeg tror jeg kjøper en klem til igjen. Kom! Den koster 0 kroner. Ja, da kjøper jeg. Kom. Åh. Og så kjøper jeg en til av deg. Okay. Ja, det så fint å kjøpe klem. Åh, kjøpe klem. Åh. Vet dere hva? Nå føler jeg meg rik. Jeg føler meg rik.